Jeg fjerner de... Jeg er ferdig. Skal jeg fjerne kistene? Fjerne kistene. Okay. Se den shakere. Du kan... really shaking around. Oh god. Er dette ikke en måte... Vi vil legge på sånn... Vi vil legge på, vi legge på litt musikk der. Ja, altså, vangen. Yeah, I guess it is. Ja, men da klarte vi det da. Vi klarte det. Vi klarte. Mission one complete. Oh, vi burde ha en sånn liten sånn der scroll eller noe. Den kommer opp i hjørnet og bare sånn. Ja, som en trophy liksom. Ja, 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 en trophy-greie. Yeah. Yeah. Det hadde vært... Det hadde vært... Det var gøy. Her er det en, det var den jeg sjekket. Ja, ikke sant? Selv om du blir forvirret nå. Bare fjern, du trenger å plukke den opp en gang. Jeg plukker. Jeg har tatt den. Hva til folk, mange har du funnet? Mange. Fem? Fem. Slim. Vet du hva? Jeg blir faktisk... Hva er det? Deorientert. Deorientert? Disorientert, hva heter det? Ja. Uorientert. Disorientert. Direkte uorientert, er det? Uorientert. Fordi... Jeg pleier altså god retningssans når jeg spiller det spillet. Men når jeg snakker og opptatt av det, så... Ja, jeg tror det er en greie. At det er vanskelig å snakke og gjøre ting samtidig. Ja, det... Når jeg snakker og spiller... Så... Kan du ikke klage? Du sitter og bitcher om at du ikke klarer å snakke og spille samtidig. Fuck, jeg trenger ikke å ta opp det her for deg. Hva skal du gjøre? Gå. That's right. You ain't got that. Jeg grav meg opp. Ja, grav deg opp. Grav deg opp. Ok, nå har jeg prøvd. Nå må gå jeg si samme fra meg. Så du vet ikke heller hvem du er. Men hvor på kartet er? Du vet ikke hvem du er engang. Ja? Hva skal du... Hvor, hva gjør du her? Hvorfor gjør du her? Du vet hvem jeg er, du vet ikke bare du der. Jeg har vært her før! I've been here before. Det er bare en stor mindfuck. Nå tror jeg vi må komme oss opp. Nå er det nok av det her underground. Var du... Var du... Sa... Redd. Her er, her er det. Her er ikke brød. Brød. Wow. Brød. Hva er det her? Det er bare en sånn der, den er ikke helt sikker på hva man skal gjøre med verden, som bare lager sånn square room. Stort jordrom. Stort jordrom. Her, jeg fant youth. Dude, youth. Youth. Oh, man. Untold riches. Jordrom. Barum. Barum. Brum, brum. Ok, nå blir det veldig... Men bare shutter du oss down completely her. Heller det enn de der brom-brom-vitsene. Ja, jeg er fortsatt med brom-brom så lenge jeg vil. Jeg er ferdig med den. Ok, så bra. Så hvis jeg vil. Så bra. Skal jeg se om jeg finner et nytt spørsmål, eller var det, en, var det noe som slo an? Det er ikke, jeg er ikke den gøy hvis du, du må komme på et spørsmål. Det er ikke sånn at jeg vet svaret da. Det er jo, det er ikke sånn ja-nei-spørsmål. Her har jeg vært før. Ok, dette er bra. Nå husker jeg hvor jeg er. Det er ikke noe som er så bra som å... Kom på en ny en da, kom på en ny en. Du har en bra en. Kom på? Vi må skape en illusion av at du egentlig er kreativ og finner på spørsmål. Og ikke bare leser opp fra internett. Internett? Hva er det? Wow, se på det her da. Her er bare sånn cave-in, som okay. Kommer seg ikke dit. Med mindre man har... Som kommer seg ikke dit? Kex. Men har du det? Som jeg heldigvis har. Det er for mange steder her, jeg kan ikke... Du bare tar et sted av gangen. Du må kanskje ha det. Ja, men det tar så lang tid. Hva? Jeg gidder ikke å være der nede lenger. Nei, greit. Stikk da. Hæ? Jeg trenger deg ikke her. Jeg gjør det tydeligvis. Du bare går der bort og til... sliter med å finne ressurser hele tiden. Du har bare lyst til å være verdensherske. Vet du noe? Gull. Se, altså jeg kommer meg... Jeg har lyst til å gå opp og... Ja, grave oppover da. Ja, men så kommer jeg bare over mer kul og... Men det er jo gøy at det her er masse ting rett ved der vi var da. Du traff jo det beste stedet. Jeg gjorde det. Det er veldig sånn der first world problems. Åh, se på den veggen av spindelvevet. Jeg ser den, jeg ser den. Men jeg vil ikke falle ned her nå. Jeg dør. Dør, ikke dør. Åh, nei! Angrip han da. Jeg kan ikke. Dude, jeg... jeg nei! Oh my lord! Er du seriøst? Hva skjedde? Du trenger ikke bare angripe meg. What the fuck? Ok, ok. What the fuck? Så du at jeg hadde et halvt hjerte igjen? Så jeg at det var fordi du bare... Ville, ja, ja, ja. Ok, det ville ikke hjulpet å angripe han. Står det en creeper rett for? Det var jævlig funny. Kan du... Vel, det er det viktigste av alt. Nei, det er ikke det viktigste. Det viktigste er at nå har vi ikke klart mission lenger. Vi må også... Ja, vel, vi fant det, mann. Ja, vi må jo successfully få det til basen nå.
Det var aldri en del av avtalen. Du, kom igjen da. Nå endrer jeg på avtalen. Vi kan ikke bare finne diamanten. Skal jeg be om at du ikke forandrer den mer? Ja. Ok, jeg må bare finne veien tilbake. Det er finne veien tilbake. Å, oh, shit, det er ikke deg. Jeg trodde det var du som gikk rundt her. Det er ikke meg. Det er ikke deg. Jeg har ikke noe fight. Faen, altså. Ikke noe fight. Husker du hvor det var da? Nei, jeg håper jeg finner det. Jeg håper ikke han dusten her. Åh, oh, men! Du vet ikke, du bare klikker. Ja, men jeg har jo ikke noe forsvar med. Liksom. Se hva jeg fant da. Han dør jo ikke. Fant du det? Nei, jeg fant en sånn type rom, ja. Han dør jo ikke! Han dør jo ikke! Det er så... Ja, dette her er lol, ass. Ja. Nei, mission er ikke complete før vi faktisk har det i basen. Vi kan bare plukke opp diamant og legge det fra oss igjen. Det gjelder ikke. Men nå som jeg død to ganger, er det blitt borte da? Nei, nei. Det er tid. Kan ikke du prøve å finne da? Hvorfor kan du bare drive og dusje? Jeg har ikke vært før. Jeg vet ikke hvor jeg er engang. Jeg prøver å finne veien tilbake. Ja, dette er så dumt. Vi skulle virkelig lagt ut brødsmuler. Brødsmuler? Brødsmuler. Altså... Ja, nå. Greit, jeg prøver å komme meg tilbake, ok? Der er han, ja. Denne gangen. Jeg har ikke lyst at du skulle miste. Du har funnet jævlig mye ting, ikke sant, har du ikke? Jo, dritmye, faen, ass. Du, dette er jævlig lame, da. Ja. Kan du slutte å... ...feile på... Ja, det var veldig dumt. Det skjedde. Men det var fordi du bare insisterte på at jeg skulle gå over til den der... ...veggen. Ok, vi kan spole tilbake. Jeg sa, grav deg opp, sa jeg. Nå... Ja, det gjorde jeg. Sa det litt sent, ass. Litt sent. Jeg sa det i god tid. Du sa, wow, dude. Sjekk den veggen med spindelvev. Ja, det, sa, det sa jeg. Og dø. Der er du. Du er der borte. Ja, men jeg vet ikke hvor jeg er nå. Du må... Nei, men du er jo i hvert fall nærmere, antageligvis, enn jeg. Enn meg. Enn han, og han, og han. Mine. Hvorfor lager jeg et sverd? Hei. Lag deg et sverd. Nei, fuck det. Du har noe, har du ikke? Denne veien her. Jeg vet ikke om jeg skal det meg. Hvordan? Jeg bare graver i en sånn mørk tunnel igjen. Hvordan? Hva er det? Går du i riktig retning nå? Vet du sånn cirka hvilken retning det er? Åh nei, jeg har ikke peiling. Gikk jeg ned hit? Eller var det her du drev å holde på? Dude, nå, der er du. Du er der, du løper forbi meg, ser du det? Ja da. Så nå, jeg var nede. Du var nede der, ja? Jeg var langt nede. Ja, men det hjelper ikke hvor jeg er nå. Ja, men... Jeg er jo like fjern som deg. Nei, men det er bra. Det er bra. Du må bare retrace your... Ja, men jeg vet ikke om jeg går riktig vei engang. Jo, her var jeg, ok. Her var du. Og så gikk jeg... Det betyr at du var rett her hvor jeg var nå. Jeg gikk bort hit. Da var du sikkert her. Da er du der. Der er du. Du, jeg kommer. Ja, men det hjelper jo ikke hvor jeg er nå. Faen. Her gikk jeg. Ok, nå retracer jeg steps. Ja. Men det er så mange veier jeg kunne gått. Her. Kanskje det her? Bare gjør det. Jo, nå husker jeg. Ikke prøv, bare gjør. Just do it. Her gikk jeg. Nå har du rett under meg. Det føles som du driver og henter meg. Ja, jeg kommer etter deg. Under bakken. Find you, sick son of a bitch. I will kill you. Jeg vet egentlig ikke om det hjelper å gå rett ned. Jeg har aldri gjort noe før. Her gikk jeg opp. Faen, jeg føler det. Hvis de tingene ligger der, så blir jeg glad. Åh, klart jeg det. Oh my lord, oh my stars. Oh my goodness. Hvor er jeg nå? Hvor er jeg nå? What the fuck? Jeg er helt feil sted, ja. Her har jeg laget en sånn igjen. Her er den. Hvor skal jeg da? Hvis du finner det juvet, så kan vi snakke. Jeg er her. Hvor skal jeg da? Det var jeg også. Du skal rundt den. Forbi den. Dette er jo bare lame. Jeg har ikke lyst til å miste det. Gikk jeg gjennom vannet? Nei, jeg tettet det vannet jeg gikk gjennom. Du var så stolt, og vi bare, yeah, vi har klart det nå. Ja. Men... Det har ikke vært her, det er for mørkt. Det var her du holdt på å dø. Jeg husker jeg var her. Holdt på å dø? Men, ja. Der jeg holdt på å dø, der døde jeg. Der var jeg... Du holdt på å dø en gang før også. Du holdt på å back off. Har du gått gjennom den lange tunnelen her? Det må være. Det er rommet med alt... Ja, fordi du begynte å gå oppover. Det er sånn du kan finne deg tilbake, fordi du begynte å grave oppover, gjorde du ikke? Ja, men hvor? Janus. Du, dette er så sykt irriterende. Ja, jeg vet. I know. Wow. Jeg gikk opp her. Hvor er det du har prøvd å gå nå? Her er en workbench. Har du vært der? Ja, jeg har vært der. Men jeg husker ikke hvor... Hvorfor satt du ikke torches?
Jeg gjorde det der jeg gikk. Du gjorde det? Med det. Men du må bare bevege deg, ok? Fucking move! Da er det mer de vant, se. Se. Ja, ja, det er bra, det er bra. Kan du gå og hente det da? Ja, men jeg har lyst til å finne tingene. Ja, men jeg kan finne... Du gikk gjennom det her, gjorde du ikke? Nei, den her har du ikke tatt før. Nei, det er sal. Fuck that. Dude, du har jernpickaxe, da kan du komme hit og ta det. Jeg skal gjøre det, men først... Da kommer jeg ikke til å huske hvor det her er, da. Men faen da. Nå er tingene borte uansett. Faen, du gir opp med en gang, ass. Tror ikke du? Nei, det skal ta litt tid. Vi må vite det først. Jeg har ikke lyst til å bare, kanskje det er borte. Greit, greit, men jeg sier... Ok, greit, vi leter etter det først. Men da skal jeg prøve å gjøre det tydelig at her er det en diamant. Fuck. Det er greit, vi vet hvor dette her er. Vi vet hvordan vi kommer oss inn nå. Vi vet det nå, men... Ja, du er virkelig kaken, ass. Hvis du glemmer hvor det er, så skal jeg legge det på deg som en... Her er det noe, har du vært her? Sumo wrestler. Ja, jeg husker jeg så ned dit, og det var sopp der, og jeg gikk ikke dit. Du gikk ikke dit? Nei, ikke hit, kanskje? Nei, det er vært noe. Det må jo være her et eller annet sted. Det har vært her da. Her er det nå. Har du vært her? Det var her jeg nettopp gikk. Det var nettopp gikk. Endgame der. Det blir meg også. Åh, altså. Slutten av spillet er det. Har du vært her da? Jeg vet ikke, bare... Hvorfor husker du ikke? Her var jeg. Du... Hvorfor husker du ikke? Jeg har ikke noe godt svar på det. Ok, men nå har vi en ny diamant da. Diamant. Her gikk jeg. Oh. Oh. Wow. Hei jo. Digg. Nei. Jo, her går det nedover. Ikke her. Bare gå dit. Hvis du ikke har vært der nå, prøv å få. Nei, jeg var ikke her. Smake på. Ja, men alt er kull. Alle mine glorious stacks med kull! Du bare, kullimperiet. Ja, kullimperiet var ledende. Her! Her må det vært. Nei, det var her jeg kom fra. Faen, nei, jeg gikk ikke dit da. Ja. Nei, det gikk ikke. Det var der oppe et sted. Hvor mange veier kan det være? Nei, det kan ikke være så mange. Det begynner å se stygt ut, altså. Skal vi bare cut our losses, eller? Kjipeste episoden, eller? Gå bare rundt og leter etter det. Ja, var du her? Var du her? Var du her? Her er det rommet! Fant du det? Dette er det rommet. Ja, det var her jeg døde. Nei, det var ikke her jeg døde. Nei, det var ikke det. Du døde i Juve. Fortsett, fortsett. Det var der oppe. I Juve. Du ser meg, du er på samme høyde som meg til meg. Der er du. Ok, men det er meg. Hvordan helvete kommer jeg med dit da? Åh, oh, fuck. Åh, oh, nei. Her, her skal du være død. Her er det død. Det er sant. Ok, tingene er ikke her. Er det ikke? Nei. Ingenting? Men vi fant det. Jeez, her var det monster town, altså. Ok, nå trenger jeg mat bedre, nå har jeg godt begynt å død. Har du mat? Kan du komme hit? Så kan vi sette i gang igjen. Nå er vi back on track nå. Nei. Hva? Hvor er du? Nå skal du begynne å være negativ. Der er du. Bare stå stille. 14 fordi vi mistet tingene. Stå stille. Det er mer å hente. Stå stille. Hvor er du? Rett under deg. Rett under. Creepy. Rett opp i den greia du, altså. Ja, ah, perf. Hallo. Hallo. Gi meg noe, da. Keep du har jo... Du setter workbench, da. Lager workbench. Jeg kan gjøre det. Før du gidder å gi meg mat, kjipt du er. Kom. Jeg har ikke mat. Har du? Jo, jeg har to brød. Og en rå kylling. Ja, vi kan steke den kyllingen. Well, den som ler sist ler best. Jeg guess det ikke var en konkurranse om å finne det først, men... Hvorfor er dette sist? Jeg kan fortsatt finne masse... Drepe meg. Jeg kan drepe deg kalt jo her. Ta alt inn. Er det lurt at jeg bare kommer meg ut herfra? Du vil ikke se det komme engang. Ja, gå opp med det greiene. Men kan vi ikke lage en vei opp her, da? Hva? Det var egentlig det jeg hadde tenkt å gjøre.
Ok, nei, da la oss... opp den veggen her. Lag en fin vei. Jeg lager en fin vei. Du lager en fin vei. Ok. Vent litt. Jeg må lage en pickaxe. Gjør det. Har du masse jern på deg nå? Du har tre? Du har tre. Heit. Du kan gi meg. Tre jern kan du ikke? Tre jern kan du få. Tre jern.